Oh shit! Nei! Jeg dør, la man! Altså, det her er det så mange som vil se, altså mange som kommenterer, og Lloyd og Sara, kan du spille det? Jeg har ikke spilt Floor is Lava på flere år, og der er det lama. Det er masse lama, tror jeg. Og det er det, ja. Jeg mener det er det, i hvert fall. Det er flere som tenker det samme som, nei, det er noen som går for lama. Ok, jeg lander dårlig, men jeg lander her. Det er noen som går for lama, what? Det er mange som kunne gå for lama, her får du godsaker, eller? Jeg lander her, i det bygget her. Ja. Åh, jeg stemmer det andre til slutt her, ja. Det hadde jeg helt glemt. At det litt annerledes loot der. Annerledes loot? Ja, noe som heter shield bubble og sånt, ja, det finner ut av det. Det finner ut av. Smoke grenade? Ja, så var det smoke grenade, det er masse her. Grappler, launchpad. Ja, for det er alt for å liksom komme seg vekk fra... Ja, for å komme seg vekk, ja. Ja. Nei, så dette er det. Men det er lurt å ha sniper, ass. Finner du sniper, så er det kong, ass. Fordi i endgame så bare sniper man hverandre. Ja, jeg skjønner. Jeg tror det er bare vi her. Ja, så fint, for da får vi lute av på post og skytte, liksom. Åh, blå taktig! Småkene gir deg ikke. Ja, epic takt. Så jeg er faktisk fit for fight. Hvis det kommer noen mot oss nå, så er jeg klar for å slåss, jeg, ass. Ja, faktisk. Men sniper hadde vært koselig, ass. Hvor kan det være av sniper, tror jeg? Jeg går opp på toppen i det huset her, jeg. Ok. Du har ikke vært her for det, Hunter 7. Vi har bare vært her i midgame, vi har aldri landet her. Så jeg vet liksom ikke hvor det er skisser nå. Har du noe shield? Jeg har ikke funnet noe shield. Men det er shield der? Ja, det er shield der, ja. Her fant jeg minus. Der. Ja, jeg fant også minus. Portafort? Vi trenger ikke portafort, herregud. Portafort! Oh my god, nå fikk jeg så flashback. Husker du det kom ut her, da? Jeg fikk sniper. Det var, nice! Sniper er så... legender ut her i Flores Lava. Ok. Man trenger det virkelig, ass. Og så trenger man mye white healing, også. Ok, jeg har ikke noe white. Ja, det var noe bandasje der. Ja, jeg har med bandasje, det er good, vi er good. Vi kan ikke bevege oss mot midten. Det er alltid lurt å holde seg i midten hele tiden, fordi lavaen er nasty. Ok. Ja, for det kommer fra siden, liksom. Ja, det kommer fra siden, så bare kommer den mer og mer opp, da. Jeg bare luter her, og ja. Det ligger et medkit her, eller noe. Ok, jeg har bare AK og pumpa, eller... Ja, SMG og TAC og sniper. For det du trenger her er basically... TAC, kanskje? Ja, du trenger TAC, og så trenger du sniper. AR er sånn... Kom inn! Få det litt sånn. Har vi det dårlig tid? Nei, du må se på kartet. Men skal jeg ta medkit i stedet for en mini? Nei, jeg hadde tatt... Jo. Oi, det er folk her, det er så stille. Nei, jeg kommer. Det er så helt stille. Åh, han hadde et sniper nå. Du ligger langt mellom meg. Nei, det går da. Åh my god, han hadde et sniper nå. Det sniper han i trynet, ass. Jeg kommer, babe. White. Melod treff. Er jeg på bærtur, eller? Jeg har sniper, jeg kommer. Jeg treffer ikke. AK er ræva. Åh, det ligger en sniper her til deg, da. Det ligger en sniper her til deg. Ja, jeg sendte det. Den er grønn, da. Det er grønn bolt, liksom. Nei, det vil jeg ikke ha. Hvorfor har dere begynt å bygge seg? Hvor er det, man? Det er bare det her. Herlighet, ass. Hvordan AK er så vanskelig å treffe meg, det er helt sinnssykt. Jeg skulle tatt pistol i stedet for det treffer jeg med AK. Se på lava nå, herregud. Stemmer det, det er rifts der og sånt. Du kan finne, det er bra, ass, rift. Rift to go, liksom. Ja, det er dritbra. Det er digg, da. Kjempebra. Men her er det ikke bots, ikke sant? Her er det ikke bots, da. De kan virkelig gjøre ting for deg, da. Ok, men... vil du prøve å finne sniper, eller? Nei, det går bra. Vi kan bare... Jeg burde ha en AR, skjønner du? Jeg går inn her fort. Da har jeg fant en AR nå. Deilig. Jeg har egentlig ikke vært her og utforsket deg, inntil meg en forholdelig sted, liksom. Og glider! Åh, det er altså bra, Guider. Burde vi ha det? Ja, du burde ha med deg. Men burde jeg bytte det for Impulse Nades? Ja. Det bør du. Nå kommer du til å ta Impulse Nades sammen. Du bare sier det for å lure meg. Er det noen utenfor? Her er det da. Åh?
Jeg vet ikke. Er det Rufus, eller? Å, her, Ben, her! Der, ja. Ok, jeg har Rufus. Vil du ha Rufus? Jeg tar med. Kan du. Ok. Thanks, Bobo. Jeg hører noen ute. Eller er det bare lyden av... Lyden av Norge, kanskje? Der er du der! Der er du der! Det er det jeg sier, ja. Hvor er? Er du sikker? Jeg hører dem inne. Jeg er inne nå. Og du er inne nå? Nei, det er det ingen av dem. Jeg hørte sånn flyvlig, sånn... Nei, okay, okay. Ja, ja. Fokus, fokus. Burde vi holde det området her, eller? Nei, vi bare kom oss i midten, egentlig, av... midten av zonen, på en måte, hele tiden, da. Ok, men jeg kan kaste meg ut nå med gliders, ikke sant? Ja, det kan jeg! Ja, det, husk det. Det er deilig. Digg! Kan jeg dele de, da? Nei, det var ikke det. Men da har jeg Rufus, da, hvis det går til Dunda som meg. Det var i lufta, hele gjengen. Wow. Det var her borte, da. Å, den flyttet meg. Å, trapp igjen. Hey, hvor er du? Ja, på meg. Han fighter meg. Hvor er du der oppe? Jeg kommer. Jeg lukker den, lukker den. Er det flere på deg? Kompis kommer sikkert. Kanskje, jeg vet ikke. Å, grappler! Er det noe? Å, my god! Jeg kommer. Hvor er den over deg? Nei. Å, shit! Det var hardt. Token. Å, takk, babe, takk. Blå Ares, vil du ha det? Ja, takk. Jeg vurderer å ta med grappler. Men babe, altså. Nå føler jeg at du ikke følger med i det hele tatt. Hva skal vi nå? Jeg vet ikke. Yes, du sa vi skulle mot midten, jeg gikk mot midten, og så bare forsvant det. Å, oh, shit, ok. Hvordan skal vi komme oss over der nå, ikke sant? Det er det jeg sier da. Vi må, ja. Hva skal vi gjøre nå? Skal vi bare bli her? Ja, jeg lurer på hvis jeg gjør det, så da beholder vi høyden, liksom. Jeg tror det kan være god idé. De er borte på hotellet der. Hva er det på oss? Nei. Jo, oppå. Southeast. Knocka han oppå der. Nydelig. Det var lang snipe, ass. Holy, ser vi Griffish? Nei, jeg sparer på det. Ok, han resser. Ok, ser vi Griffish? Griffish. Gå. Go. Ja, det er et helt skål. Å, han prøver å se. Knocka han. Shit. Han er white. Jeg er lagt. Ok. Har vi noe ekstra shield der, eller? Nei. Yikes. Vi ligger noe her nede. Nei. Å gud, vi er så langt. Babe, jeg kommer og går, for jeg har jo gliders, men å gud, vi skal bort dit. Vi må bevege oss med en gang, tror jeg. Men tok du han som døde her, da? Ja, jeg skal leite litt, sånn at det er noe skyld der. Nei, jeg tror ikke det. Nei, never mind. Å, ballong! Ja, jeg tar det. Ballong! Skal vi bare komme oss? Vi må jo bare komme oss inn. Ja, vi må da. Oh my god! Kan jeg ta med flere ballonger? Ok, så vi bare bygger over bakken, da? Jeg tror vi må gjøre det, ass. Altså, vi må legit komme oss inn. Men ikke... Er det høyt nok, eller? Det er folk her. Dead. Nydelig. Herregud, folk er så dårlige. Det er så gøy. Dritt. Åh, oh, shit! Da prøver jeg å ta meg. Traff en. Vi kan gå for resten. Ja. Her da. Grisegutt. Krakka. Gud, over oss, Bill. Hvor er han? På toppen. Knocka han på toppen, da. Ja, jeg cracka han som er her nede. Han var ekkel, ass. Crack. White.
det er den. Jeg har minus til deg. Å, deilig. Det, vi må bevege oss! Jeg vet, jeg vet. Oi, shit. Her. Ok, hvordan gjør vi det? Du er leder, ass. Ja, vi må komme oss inn. Ok, ok. Ikke touch lavaen. Hvor mye damage er det? Det tar jeg først 2-2, og så blir det 5, og så blir det 10 etter hvert. Jo mindre cirka blir. Ok, jeg trenger kanskje bare en. Ok, skal jeg fortsette å bygge, eller? Nei, jeg har masse. Ok. Jeg har fullt. Se på hva bygget seg opp der. Og vi kan snipe deg, Bim. Ja, men jeg, det glitcher, det er for langt unna. Ok, det her går for treikt. Og vi kan rive dem ned, da. På vei, på vei! Å, oh, Gud, han river oss det. Nei! Jeg tok den, jeg tok den. Ok, vi må komme oss litt høyere opp igjen, jeg. Å, det blir vanskelig, ass. Å, oh, jeg kommer imot, ass! Den! Herregud! Ok, vi må kjappe, ass. Ok, du bygger. Det var sluttig med sampa på. Nei, vi må gå, Bim. Ja, vi må det. Jeg kommer ikke til å overleve stormen hvis jeg fortsetter å tulle sånn. Nei, det er nok, ass. Nei. Vi rep. Oh my god, dude. Nei, vi blir ikke der. Slapp av. Her, vi vil ta det litt med ro. Femti oppe. 40. Vi må komme oss inn. Nei, ta oss. Nokka igjen. Nei, jeg tatt damage av stormen! Skal jeg bygge meg en base her? Der er så farlig. Spray inn der, ja. Bra, bra, bra. Han er white, jeg går. Ok. Jeg tror jeg kommer seg da. Tukke, tukke, tukke. Det er gliders her, Per, hvis du vil ha. Kommer. Er det noen healing her da? Jeg er død hvis vi treffer lavaen. Fader. Jeg spurte deg om jeg skulle ta med medkit. Ok, vi må gå, Ben. Ja, vi må det. Skal vi komme oss så høyt opp som de, eller? Nei, litt i det. Du går den andre veien, venter vi. Åja, shit. Kom deg inn, så connecter vi med den her. Er det noen der borte? Ja, det er godt mulig. Jeg ser noen i ballongen der borte. Å, det er ikke mange igjen, jo. Det er noen i ballongen der borte. Kom mot meg. Vi kan rive den dit, venter vi. Ja, det er bare ett lag igjen. Det er de der borte. Ja, vi river den dit, hvis vi klarer. Klarer du å rive den? Jeg prøver. Åh, deilig, Bill! Herlig spilt, herlig spilt. De tryner også, men det var sikkert ballong, eller... Åh, kan det gise, va? Oi! Her, så low! Den, okay. Den er enig, ja. Hvor er siste? Hvor er han? Bak oss, bak oss, bak oss! Hæ? Der, ja. Åh, oh, shit! Nei! Jeg drev en lavaen! Åh, du kan reste meg, tror jeg. Er ikke jeg det? Jeg tror det. Åh, oh, shit, pass på, pass på. Ha, kom inn, blir glider! Han drakk ikke å lande engang, bro! Han drakk ikke å lande engang, jo!